하셨어요? Shoot!
Thank you.
Come on.
Det är fan, det är fan.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Hey!
Det er sju. Ofta. Jeg har vært
sin egen bank. Jernbank, bank, og så på Hamar og snakket med han. Og da gikk han på 3 kilometer inntil radio, fra radio fra Håber Jernbank. Ja, ja. Ja, men du må se på kvaliteten på det som er solgt på. Ja da. Du må bruke lokale megler. Ja, men det var sånn litt inn på nettet. Ja. Og er det at jeg går til å tage den der til å bygge på... Henning hadde ringt til Snorre, for det var en sånn sjåfører. Mannen som ville kjørt med den dosen var dette. Og du var en som helt utrykket på samtalen. Ja, han er mot tid! Jeg er nesten hele ditt utgående. Gjør dere det, ja? Du? Ja, det vet jeg. Det er ikke, ikke bredere enn noen mat. Nei, det var ikke sånn. Det er samme vant den gangen vi kjøpte, så får de nok av det. Og jeg, det er en meter og en andre, bare for å gjøre det. Kortkartet var en siste dag, og så... Det står her, det er ikke noe takt.
på stampen. Det var det første kampen på stampen. Da var det noen kriser. Ja, da skulle det hele. Kom igjen, Lilla. Jeg har spilt en hel uke. Det var Lilla min. Det var et varpestund. Nei, faen! Kan vi få det til mot? Er det her staden står? Ja, det er det. Nå blir det enda bedre. Ja. Og så er han. Ja. Førte. Har du hørt godt? Ja, ja. Har du hørt godt? Ja. Jeg tenkte jeg skulle... Jeg tror ikke man tog med den, ja.
Jo, jeg hadde ikke tenkt å gjøre det. Det var det en ja, det er ikke verdt det. Det er veldig mange fra Korbe sine. Veldig mange. Så sa han at han har aldri en fransk at nå selger en
oppover, som besøker deg. Ja. Han frem på vårt panne. Ja, jeg vet det. Ja. Det er ikke noe utgjørt, vet du. Det er ganske skarpt. Oi! Du hadde jo vært litt på hundmarsakker da, i England og... Jo, jo, jo. Jamen. Hvor går det da? Det er litt dumt at du ikke sier fra. Får jeg noe dumt nå? Ja, for det som er litt motlønn, det er ikke fri på et år, altså. Hei, kom med, fire! Jeg skal lage det ikke. Jeg skulle vært i avtrykken nå. Jeg skal helse til den.
Fan, vad för hårt lite grann. Vadå, så muska? Thank you.
Han dør jo alltid. Ja, men han spesielt i helgen. Det er andre årsaker. Ja, men det... Dette er sommer hver gang, det er sånn på slutten her.